Hola. Se på dette faenskapet her. Fullstendig overskyet. Det så jo ikke så verst ut i morges. Jeg var vel kanskje litt optimistisk òg. Men se her, det er ikke en tydning. Det er ikke et blått hull. Det er bare grått, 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 grått. Og om 2 timer begynner det å regne. Altså, trenger noen noe mer bevis på at det ikke finnes noen gud? Altså, tror du at noen gud ville gjort noe så gale mot? Nå fikk jeg faktisk en dråpe på meg òg. Det begynner å regne nå. Det er jo 2 timer før planen, jo. Faren ta! Dette er drittværet. Skjebnen svikter oss. Vi har besøk. Vi trenger ikke dårlig vær. Dette er for jævlig.